Dag nummer to her i Sælen er i gang. Bak meg er det pakkeaktivitet i bilene. Vi skal av gårde til ny skitest. Hele gjengen, alle løperne i dag. Og fra himmelen så faller det snø. Hva tenker du om at det snør i dag da? Ja, litt vanlig. Testen er vanskelig i forhold til morgendagen, så vi er bare nødt til å kjøre gjennom. Ja. Sånn er det. Det er det vi har. Blir det spennende da? Ja, ikke i dag, men i morgen. Gutta som kjører langtest har kommet, Alsgaard. Hva gjør man på en langtest? Hæ? Hva gjør man på en langtest? Teste langt, eller? Det er stikkord. Ja, men er det fordi forholdene varierer veldig? Ja, det er jo langløp her utfordrende gjennom at det går lange avstander fra A til B. Så er det varierende føre. Forskjellige snøtyper hele tiden, og så er det nede i dalbåndet, holdt jeg på å si, og opp på bakketopper. Og asfalt er jo også lappet sammen litt med kunstene, som er lagd på litt forskjellige steder med forskjellige maskiner, så det varierer helt. Så et par ski kan svinge fra å være veldig bra til å ikke fungere noe særlig? Ja, det kan det. Så det blir derfor jeg tester gjennom hele løypa, så blir det en helhetsvurdering. Prøv å tenke, bruke magefølelse litt, hva som blir best totalt sett gjennom hele løpet. For hvis du bare tar hensyn til enkelttestene rundt omkring, så blir det gærent. Men det er sånn gøy da. Ja, du har noen mil igjen, dere. Nei. En mil igjen? Ja, men jeg har det. Steike, vi har det, så vi bryr oss ikke om det. Og 20 mil. Bare riste milen av oss. Ja, ja. Ha god tur da. Thank you. Ja, folkens. Sånn er stemningen rundt lunsjbordet. Dagen før dagen. Ja, valgbordet. Petter, føler deg i form? Ja. Fint skritt etter dag. Ja. Snøen skremmer ikke deg? Nei, det gjør ikke. Den har ikke legget seg i sporet etter at man har kjørt, så. Anders? Hvordan skal du forsvare fjordårsplassen? Starte hardt, og øke etter hvert. En gode gamle. Gode gamle. Det må være en sikker vinner i morgen. Stian? Ja, du må i hvert fall henge på han da, sier du da. Du må det. Du må plassere deg foran. Hæ? Du må jo plassere deg foran. Ja, må vi få på det. Det blir tøft. Hvordan er åpningen her da? Rimelig hard, så det ut som for meg. Ja, det går oppover utstarten. Eller startsletta, den råeste startsletta du får tak i, tror jeg. Og så er det rett inn i bakken. Det er bare å bamme opp, egentlig, og så starte rennet på toppen.